Petter Solveig, Leinan Hermo og Stellaris Dansteater. Gratulerer så masse med store jubileumer. Det er inspirerende for oss at du er her, at du holder på. Og jeg har lyst til å fortelle en historie om første gang, hvor jeg ble veldig bevisst på at du fantes, kanskje, og holdt på sånn som du gjorde. Det var tidlig på 80-tallet, vi bodde i Tromsø da, og gikk hos Ann Rutsch dansestudio i Skippergata. Og så reiste en av oss, jeg tror det var Hege, holdt Østby, til deg hjemme for jeg skulle være med på workshop. Og så kom hun tilbake og var så opprømt og fortalte at hun hadde liksom måtte lage ting selv, og hun hadde på sånne høyhelte sko, tror jeg, så skulle miste den ene skoen, så skulle liksom fortelle om hun hadde gått i hjørnet, eller hun var lage historie ut av det da. Og jeg skjønte det jo kanskje ikke da, men jeg skjønner jo nå at det var jo improvisasjon dere holdt på med, du holdt på med dem. Kreativ dans, som jo er veldig inspirerende, synes jeg, eller som utgangspunkt for all skaping. Så det gjorde du altså tidlig på 80-tallet, Solveig, og det var jo fantastisk. Ja, og så var det jo det der at dere var valgt ut til å representere Norge i Monaco i en sånn dansebiennale, eller jeg husker ikke helt hva det var, men det var jo flotte bilder av dere med de fuglekostymene og med vinger, og at du liksom brukte den nordnorske kulturen i det verket da. Jeg husker det, jeg synes det var så flott og virkelig så spennende. Og så fikk jeg jo lov til å jobbe med deg, Solveig, etter min debut som danser i Belgia og Brussel, og hvor det var ganske hardt og jeg var ganske utmattet og sliten. Så kom jeg opp og fikk jobb med deg og skulle være med i Dunungen. Skulle få lov til å være Dunungen i Dunungen. Og det var så deilig. Jeg kom til Hammerfest i mai. Kom til studioet ditt. Det var ordnet arbeidsforhold. Vi var ferdig klokka 4. Jeg og Gina hadde det veldig morsomt sammen, og jeg opplevde at du var en utrolig grei arbeidsgiver som ga oss mye frihet og rom til også å prøve ut egne ting. Det var viktig, og samtidig hadde god driv i det arbeidet vi skulle gjøre. Så det vil jeg takke deg for, Solveig og Solaris. Jeg fikk jobbe med dere. Og så er det jo bare veldig fint å treffe, Solveig. Det er veldig fint at du som enda er litt eldre enn oss, ikke så mye, men litt eldre, fortsatt er her og holder på. For det er jo sånn at mange spør meg og min søster, det her har vi jo i forestilling. Hvor lenge har dere egentlig tenkt å fortsette å danse? Og da svarer jo vi helt til vi dør. Og det håper jeg du også, og Stellaris Dansteater, også kommer til å gjøre. Så vil vi fortsette, for det trenger vårt yrke. Trenger veteraner, trenger nestorer i faget vårt da. Så takk for at vi får være en del av det miljøet du har vært med å skape, også i Hammerfest, som er alt det som finnes der. Og dans nå er jo også fantastisk flott. Kjære Solveig, gratulerer masse som 40 år som dansekunstner og 35 år med Stellaris Dansteater. Ja, jeg danset jo med Stellaris fra 98 til 2003-2004, og det var også fantastisk. Jeg kom rett fra Brussel og Rotterdam etter å danse der i 7 år, og turnerte i Europa, så kom jeg rett til Hammerfest, fra Brussel til Hammerfest. Det var litt av en overgang, men det var utrolig deilig også å komme tilbake til min fødeby og begynne å turnere Finnmark. Jeg synes også det var utrolig flott å jobbe med deg. Du ga oss på en måte tydelige oppgaver og ramme, og innenfor det så fikk vi på en måte også fortsatt gjøre vårt eget uttrykk og lage vårt eget materiale. Og så var du bestandig veldig, veldig positiv. Og ja, synes det var fint og spennende, og hadde en fin måte å gi tilbakemelding hvis du ville ha det litt forandret, og ga nye instruksjoner, kanskje. Det som er viktigst jeg har lært med å jobbe med deg, er faktisk når vi etter hvert startet Haugen Produksjoner og Livanne. Det her med den måten du løste problemer som dukket opp underveis. Så jeg hadde ofte sånn mal i mitt eget hode, bare sånn, når vi hadde noen problemer, eller det var noen vanskeligheter, eller noe som skjærte seg i arbeidet vårt, så liksom, hva ville Solveig ha gjort nå? Og det
roen som du visste når at noe gikk galt. For eksempel, det var en gang vi var på vei inn i Russland, og da døde mora til den ene danseren. Det var kjempetragisk og skikkelig trist. Og en annen danser hadde ikke pass, hadde pass som gikk ut om 6 måneder, så han fikk ikke lov å komme inn i Russland. Og vi alle friket ut og bare, hva skjer nå, og hvordan skal vi gjøre det her, og hvordan skal vi få gjort forestillinger? Og hvis du bare sa, nei, vi får bare finne en løsning, det må bare gå, vi må bare finne ut av det. Så da vi alle andre liksom friket ut og bare, jeg liksom bare sa, stakkars Solveig, liksom, nå kan jo ikke være noe mer sånn går galt, og kanskje var det enda noe som gikk galt, men du klarte liksom likevel å holde roa. Og jeg husker jo også når vi var, det var jo den historien vi var i Russland, vi holdt på å flire oss ihjel også. Det var en gang vi var, det var vel i Murmansk, og da måtte vi velge mellom om vi ville ha lys på scenen, eller om vi ville ha varme da. Og det er klart, da ville vi jo heller ha lys da. Og for det første så var det sånn, det var en sånn luka i scenen, der lyspersonen stakk liksom hodet opp. Det var vel med, jeg tror det var et fastlandet flyt, eller om det var en utsatt strøk, eller noe som kom før det, i hvert fall. Og så i tillegg så hadde de en sånn diskokula som de syntes var veldig fin. Så den kjørte de jo på med da, at det liksom bare skulle gi oss masse farger og masse lys, og den på en måte satte bare agendaen selv. Og så husker hun Pia var det vel sånn danset til å begynne med. Og hun hadde liksom en liten solo da, som jo, ja, hun startet, og så kom vi andre med. Men da hadde de liksom også funnet ut at det var jo veldig fint med sånn følgespott, så den reier liksom og følte opp Pia, også inn i resten av stykken, når at vi hadde mer en sånn gruppeting da, med følgespott. Og så husker jeg også, vi hadde jo liksom sånne enkle hvite kostymer på oss da. Og i Russland så er det jo mye mer farger og hatter, og liksom over the top, da. Så jeg husker liksom det. Jeg følte liksom, de så på våre kostymer og tenkte liksom i sitt stille sinn, jeg trodde jo at Norge var ganske rikt, men det var noen veldig stakkarslige og kjedelige kostymer de hadde på seg da. Men i hvert fall der var det jo også sånn at, vet du, jeg har aldri frøsset så mye. Det var jo vinteren og iskaldt, så jeg husker vi sto på sånne tepper bakom scenen. Og selv når vi hadde vært og danset ganske heftig i partiet og kom bak, så var det fremdeles iskaldt på føttene og i kroppen ellers da. Ja. Men, nei, så hadde jeg masse flotte år med deg. Som sagt, vi turnerte jo Finnmark, også i Nord-Norge, i Sverige, i Finland. Og det var jo kjempeeksotisk å komme til Russland også. Det var kjempeartig å spille der da. Selv om jeg husker jo første gangen vi kom tilbake, så var vi veldig glad. Det var veldig godt å komme tilbake til Norge. Det var dårlig med mat da, eller det var liksom lite utvalg på grønnsaker og sånne ting. Og det var bare godt å komme tilbake og få fullt utvalg av mat og ting å spise. Men veldig eksotisk og veldig artig å være i Russland. Så ellers må jeg også bare si at jeg husker at når du danser, så føles det jo artig det der også med alder. For det er klart at du var jo eldre, og den der liksom, hvor lenge har Solveig tenkt å danse, tenkte jo jeg også kanskje av og til da. Men jeg synes jo nå at det er så fantastisk at du fortsatt håper, i hvert fall tror jeg, å danse og er på scenen, ikke sant? Og jeg husker også at jeg så deg i Mandelbrødet, og der tenkte jeg bare, gud hjelpes, hun er jo bare som en liten ung jente av Solveig når hun danser. Hun kunne vært 16 år liksom, du er så lett i kroppen, og ja, danser utrolig flott da. Og det samme også når jeg så deg med dansdesign i Oslo, der dere hadde den her, dere gjorde et stykke for en par år siden, 2-3 år siden, der dere gjorde et gammelt stykke om igjen da, der også bare var kjempeimponert over deg, Solveig, hvor sharp du var, hvor skarp du var i bevegelsene, og hvor bra du dansa. Det var liksom, ja, veldig imponerende, så veldig bra. Ja. Det var en ting til jeg måtte si også, at for det første som Olivanne sa, så var det jo fantastisk å begynne 9:30 på jobb og være ferdig klokka 16. Da jeg jobbet i Rotterdam, så var vi også ferdig klokka 18. Så det var jo sånn, jeg hadde jo en hel ettermiddag og masse jeg kunne gjøre, og masse frihet. Men så var det jo også, jeg tror spesielt når man på en måte begynte å ha sitt eget kompani og jobbe, så skjønner man også bare for en luksus det er å bare være danser.
Du liksom ferdig klokka fire, og du sitter med alt papirarbeidet, presse, planlegging, økonomi, alt de 10.000 av tingene du må gjøre. Og så bare sånn, ha det, vi ses i morgen. Og så kan du bare, så du kommer jo hele tiden til dekket bord. Og så også liksom det her med omkoreografiprosjektene som du også hadde, vi fikk sjanse til å lage egne små stykker, var også veldig spennende. Og alle de andre folkene som du knyttet til deg, en ting var jo på en måte å jobbe med deg og dine stykker, men det fikk jo også jobbe med utrolig mange andre koreografer som hadde de her omkoreografiprosjektene, der vi jobbet for dem og jobbet med dem. Så også utrolig flink å gi veldig, veldig mange dansere, utrolig mange dansere som du har ansatt opp igjennom årene. Så tenker jeg også en ting, Solveig, som er jo så viktig arbeid, er jo all den undervisningen du har gitt til unger og ungdommer i Finnmark, i hele Finnmark. Martine fortalte jo, Tor reiste jo en gang i uka til Kirkenes og med småfly for å undervise de ungene der, og du reiste til Alta, da hadde du med deg skuterdress og spade i bil i tilfelle det skulle bli storm på Senalandet, og du skulle mokke deg ut, og du har sikkert vært masse andre plasser, sikkert i hele Finnmark, og tilbudt dans til ungene som bor der i distriktene, eller fått dem du har jobbet med til å undervise, og det tenker jeg også er sånn superviktig arbeid, at du har liksom på en måte favnet så veldig mye, Kulturhuset i Hammerfest, AKS har du jo vært med å forme, og Danserena Nord, og Dansefestival Barents, som vi nyter så godt av, og jeg er så glad for å komme opp, og vi nyter utrolig godt av Danserena Nord sitt arbeid for oss, og Dansefestival Barents, det er bestående fint å spille på, så vi får jo veldig mye igjen for, altså det er lettere for oss å være dansekunstnere og produsenter av dansekunst i Nord-Norge. Du har banet veien for oss. Du har jo det, absolutt. Du viser at det går an til, eller du har jo visst at det går an til å holde på med dansekunst der oppe og ha egne kompanier og sånt da. Så kom på middag til oss når som helst, Solveig. Og så har du også bestandig betalt tariff og ville betale folk ordentlig, og det er jo også kjempebra. Så jeg vil egentlig bare takke deg for de 6-7 flotte årene jeg hadde med Stellaris, og ønske deg mange nye år til. Og takk for alt det du lærte meg. Og sånn som jeg sier, spesielt det her i forhold til at det er ingen problemer, det er bare løsninger. Solsinne. Det er jo liksom noe med det der at du skaper den sola i deg selv. Vi som bor i Nord-Norge, vi kan ikke være så fokusert på at det skal være så mye sol. Jeg tenker sånn som når det kommer sol på Solveig. Solveig har mye sol i seg. Hun har utrolig mye sol i seg og Solveig. Hun har det. Så derfor kan hun bo i Hammerfest, i verdens nordligste by, hvor det er mørketid. 5, 6, 7, 8, 9 måneder i året, kanskje. Men det er ikke for en hver. Det er jo et fantastisk lys i mørketiden. Jeg husker at jeg brukte å stå på trappa hos Solveig og bare drege inn Sørøyafjellene før jeg gikk inn i studio. Drege dem inn. Puste dem inn. Kjenne naturen. Og du kan si at veldig mye av stykkene til Solveig, hengende snøret, det fastlende flyt, var jo veldig mye med fiske. Vi rodde mye. Vi hadde oljehyre på seg, noen av oss. Du lagde dansefilm hos Solveig, som vant en pris. Jeg lagde dansefilm, jeg var i Skårungen på filéen. Vi var i Stamsund og satt på filéen med sånne flotte filékyser. Jeg husker vi var på Findus og gjorde research og danset imellom båndene. Det var Findus. Har du opplevd å være inne i Findus, som nå er blitt til AKS? Opplevd å ha vært inne historisk på Findus. Jeg mener med det. Det var Findus da enda. Jeg er ganske sikker på det. Så for øvrig var bare så lekeplass når vi var liten. For vi vokste jo opp ved siden av AKS. Men dette skal handle om Solveig, ikke om oss. Det er feil ved veldig mange taler. Man begynner å snakke om seg selv, ikke om hovedperson. Så det skal vi unngå, Solveig. Det skal handle om deg, Solveig.
Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser, og vi vil marsjere. Boken ikke nøye, snu oss i ring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så vil du mere. Gratulere! Hurra!